Hey, wagwan gutta, velkommen til en ny video av meg, Raza. Søy. Riktig, i dag så reakter Haval og Vice. Mange av dere kommenterte at vi skulle reakte sangen her. Tusen takk for all the love. Tusen takk til mine brødre fra Sverige som show love til kanalen vår. Spre kanalen vår i Sverige også. La den springe der også. Tusen takk for alt dere har gjort for oss, folkens. Det betyr jævlig mye, men ja. Skal vi starte? La oss starte. 1, 2, 3. La oss om brutteren Haval kommer tilbake med bangers som han gjorde i forrige sangen vi reaktet til, som er der. Trykk på den. Ok, jeg ser disse Sverige visuals allerede. Från de fattiga trakterna, bland de kaxiga plattarna. Här omkring vi är vakterna, som poliser utan blåljus och hattarna. Vi förstår inte alltid det säger bakom siffran, så vi kan inte se någon lyrics. Visst vi spakar och knapparna, jag är smidig som apparna. Julen riskerar livstid för klapparna. Vila, leva livet utanför lagen. Planerar och vi kliver, vi har skjutvapen. Aj, allerede, du sitter i de skriftet. Sverige tillbaka med syke ljus och sånt. Benim katten fick en tjej naken. I sängen upp på kanten visar mig baken. Sen skickar dig från trappen visar dig dagen. Kunda blast, mellanlager kaos med klä som Christmas. Polka grisar och paket, en till last. Hela listan en krovet, ingen rast. Kutta kiss i lägenhet. Aj! Gick det animationen? Shit ass, det här kommer överraska också. Rons kartons. Jag likte melodin han gick för i sången här ass. Passar bra om biten. Oh, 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 hej. Don Haval. Melodien har kommet med her er brutal. Det er det jeg sier. Litt det her. Refrenget her liksom. Ha, tok opp det der gullsmedran i Oslo. Nei? Jo, fordi jeg vet ikke om det er sant eller ikke, men tydeligvis er det koblet til at han gjorde det. Nei? Jo, jo. Det var noen som kommenterte det i forrige videoen vår. Seriøst? Ja. Brutal. Sverige skuffa ikke, Haval skuffa ikke, våre svenske fans som sa vi skulle reakte den her, så de skuffa ikke. Brutten vår Hussein, han skuffa heller ikke. Jeg likte melodien han tok med der, jeg vet ikke, jeg forstod ikke alt det han sa liksom, men jeg likte han tok med gullsmedran i Oslo, det var brutal. Hva synes du? Ja, bra ass. Ærlig? Nå har vi gått til musikkvideoen. Ja. Her kommer vi med animasjoner og sånn. Ikke sant? Ja, riktig. Det var bra, ass. Ja, jeg likte animasjonen og sånt de tok med. Det var brutalt. Ja, det er han flyttet, vet dere. Ja, på der, da de på starten ville... Da kom TV, og så satt han... Ja, riktig, da de zoomet inn at han var på TV, så zoomet du ut, og så plutselig satt han på stolen der. Gutta, hvis dere vil at vi skal reakte flere svenske sanger, kommenter det nede. Kommenter hvilke sanger vi hører på dere, bare for å si fra, men ja. Vår neste submål er han karen her, Luke the Geek. Inshallah, vi skal ta han igjen. Brutteren Luke the Geek, og så lov til han der nede. Linket til kameran også er der. Samtidig som Up & Coming Norge sine Instagram-brukere er der nede. Gå og shoutout til han også. Han har hjulpet oss faktisk veldig mye. Shoutout og mye lignende. Mange artister der ute, altså shoutout til oss. Og vi gir dere stor respekt. Veldig mye. Så ja, vi snakker gutta. Ta vare. Peace.